Og vi er faen litt med midt I juli, som sier den beste sommermånen. 11 grader og regn. Vi faktisk midt I juli. Ja, 11 grader og regn. Men faen ikke komme til meg og snakke om global oppvarming. Det så jævla deprimerende og tragisk, den der venen her, at det faen bare immigrerer pokker I volt. Global oppvarming. 11 grader og regn midt I juli. Den beste sommermånen. Og sånn har det vært faen etter meg siden januar. Pissevær og 11 grader. Åh! Jævla irriterende. Ikke rart, folk må bare antidepressiv. Begge to, ja. Og en på panen og en I trynet. Altså, det jo samme faen hva solbrillet var, men. Ta ja. Begge to på deg. En oppå og ja. En nere. Ja. Sånn. Ja. Ja. Men jeg har to på... Hva har du skibriller I midten? Jeg har to solbriller på til. Ja, nå henger de på.